160 år. Hva du tenker om det? Nei, jeg synes det er fantastisk at vi får være med på det. Jeg synes det er fantastisk at jeg får være med på 460 år. I 1863 så ble det satt ut en tomt her, en sjøtomt til Brattkorp. Brattkorp-familien som hele tiden bygde det her. Den sjøbua ble flyttet hit, bygd opp i tømmer. Og i 1864 så har vi brandtakskataloger på at det var 20 veggfaste køyer og 4 kakkelovner her. Og da startet Nordpol sin historie som bevertningssted. Nordpol er jo egentlig et resultat av pomorhandelen, et resultat av pomortida. Brattkorp-familien var jo ganske stor på eksport og import med Russland. Alle de årene frem mot 50-tallet så var det svært mange forskjellige som leide Nordpol, men bestandig Brattkorp som eide det. I begynnelsen av 60-tallet så ble det jo lagt ut for salg det her. Men faren min og snekker, så han startet jo øyeblikkelig med restaurering og opppussing ut av det vi ser nå. Frem til 1985, da jeg overtok. Jeg er jo vokst opp med det bygget her. Jeg er jo vokst opp med den historien, og egentlig også veldig interessert i lokalhistorie. Så det er unaturlig for meg å føre det videre og bygge på den historien som vi har. Det er jo et museum, at når du kan gå rundt og se bilder fra bombinga og Vardø. Og som regel når du kommer dit, så er jo pappa på jobb og kjenner alle som er her og kjeler alle historiene og forteller jo. Han sier jo like å kalle seg selv for en museumsvert, mer enn en bartender. Prosjektet har jo hatt en stor betydning for også vår familie med at vi har fått tilgang på dokumentene som ble skrevet fra 1800-tallet og jobbet med museumet, men også at jeg har lært om vår familiehistorie. Det har jo vært en lang rekke av Bredesen. Slekta våre har jo vært involvert på en eller annen måte. Ja, altså Nordpol Kro for mitt liv har jo hatt ganske stor betydning, fordi at en av de tingene som mine foreldre gjorde liksom bevisst, er jo det at han pappa er jo vokst opp på puben og har jo vært her siden han var liten, og de ville jo ikke at vi skulle liksom vokse opp på bare stoler, sånn at de har jo vært veldig sånn tydelige på at vi skal liksom ha våres interesser, og jeg har også jobbet i samme bransje, men på andre plasser, men vi har jo alltid vært her og hjulpet til med liksom supplering og jobbe her, men jeg har aldri hatt en sånn fast jobb på Nordpol Kro. Nå er jo Vardø er jo en dynamisk utvikling nå. Vi er vel egentlig ved en korsvei. Vi vet ikke hvordan fremtiden blir til Vardø nå. Det skjer veldig mye. Etter hvert som samfunnet utvikler seg, så må vi utvikle oss vi også. Det som jeg minnes mest, de konsertene vi har hatt, som begynner å bli noen hundre siden 1982. If you wanna love to, if you wanna love to, come on and give a little love here. Jeg tror gjestene verdsetter mest når de kommer inn her til oss på Nordpol Kro, det er den hjemmefølelsen de får, i hvert fall de som er her fra Vardø. Det er alltid en kjenning du kan sette deg lamme, spille noen runder sjakk, sette deg ned i disken, ta en kald pils lamme og høre hva som har skjedd siste uka. Jeg tror ikke man føler seg alene. Her er jo så utrolig mange minner. Det er en plass der du føler deg både trygg og du føler deg hjemme, og du også vet at du kan utfordre deg litt. Ja, for det første så er det jo en
vanvittig kulturbærer vi har med å gjøre her. Nordpol Krog ble vel stiftet i 1864, og det er jo 13 år før Mack. Ja, selv har jeg jo jobbet i bryggeriet i 20 år, og det blir jo egentlig bare en liten parentes i forhold til den lange historien som Nordpol Krog har, og Mack Sølv Bryggeri. Så jeg tok en liten sånn runde og intervjuet gamle ringrever som har vært der oppe. Det er ikke alt vi kan si her på tape, men i hvert fall så, det som gikk igjen hos alle sammen, det var den gleden av å komme til Vardø. Gratulerer så mye med 160-årsjubileum. Han Bjørn og Nordpol har alltid vært en medarrangør på alle store ting som skjer i Vardø. Det er en veldig naturlig plass å sette seg når det skjer noe. Spesielt da med den anerkjente Bruse Vintermørket. Klarer å bestille artister verden rundt opp til kaldeste, mest forblåste plassen du kommer. Liksom. Det er jo jævlig tøft. Det er ikke noe annet å si enn det. Nei, er det noe mer du selv har liksom lyst til å avslutte med som du mener er veldig viktig? Nei, det som er viktig nå, det er jo å prøve å få videreført det. Det er jo at det ikke stopper opp med meg. At det er mulighet for at noen overtar.